200 meter, og som aldri har vært i nærheten av grensa tidligere. God fart da, og dette blir ikke det samme. Vi ser han skjærer igjennom, men så får han et løft igjen og drar en 20 meter ned. Og det tyder altså på at det er en del vind i bakken her i Planica. Ja, han hoppet bra prøv opp, ikke så bra.